skoene mine bak meg, så er det ikke noe annet valg enn å gå videre. Å gå på ski og tenke på Gud, enn å gå i kirken og tenke på sport. Det er det som tar litt tid. Det umulige er det som tar litt lengre tid. Aldri fordi du er redd, det er aldri så sannsynlig at du tar feil. Den første store tingen er å finne deg selv, og for det trenger du ensomhet og kontemplasjon, i hvert fall noen ganger. Jeg kan fortelle deg, utfrielse vil ikke komme fra sivilisasjon.